Nei, en fin dag i dag. Ny dag, ny sti. Ja. I dag skal vi på tur til en rygg som er rett siden av oss her. Kan ikke du forklare litt om stien? Jo, nå er vi på vei til Kongsvollen. Det er en sti som ligger rett med Ulsteinvik. Kjørt gjennom Eiksentunnelen, og så er det opp og teste om dette her kan være noe sykler. Så det er lett kupert hele ryggen, og så kommer det et eller annet spicy mot slutten, tror jeg. Jeg husker ikke hva det heter, det er noen navn på det. Det er et eller annet som kan bli veldig spennende. Bukketrappa eller noe sånt, tror jeg. Kongsvollen er høyeste topp i Hareid kommune, og er på 683 høydemeter. Den 2 kilometer lange fjellryggen fra Kvamstua mot Kongsvollen er lett kupert til å begynne med, før den blir brattere siste 100 høydemeterne. Stien opp her kalles Bukketrappa. Det er knapt behov for å bruke hendene på denne fjellryggen, men den er luftig i øvre del. Går dette på sykkel? Hva du tror, Markus? Nei, jeg har troa. Jeg er veldig positiv til stien i dag, og jeg tror dette kan bli en klassiker. Det er litt rart at ikke vi har syklet den før, da, for vi er jo fra Volda. Og det er jo bare halvtime kjøretid. Det er bare en liten svipptur under fjorden. Men det ser noe... Fy faen, det er tørt og fint. Dette tror jeg blir knall. Og alle fjellene rundt her også er på en måte samme kaliber, da, med rygger og veldig fin helling. Så jeg tror ikke det her er den eneste mulige sykkel... Ja, alt ser sykkelbart ut her ute, faktisk. Og vi vet jo det at i Flø, som er ca. 20 minutter herfra, så er det også mulig å sykle. Så fin stisykling. Vi får teste. Nå skal vi oppover. Så får du se litt hvordan det går. Nå er han på vei mot ei fryktelig bratt kneik. Kjemper oss gjennom litt sånn sugeføre. Så er det opp på ryggen, satser på det. Går an å sykle noe av det. Står vi godt fornøyd. Akkurat det toppartiet det kan være vi var litt for optimistisk på, for det ser vel hakket mer ut som klyving enn hva det er. Nei, jeg tror det blir bra. Nå har vi jobbet oss bortover ryggen her i en liten 3 kvarter, kanskje. Og nå begynner vi på den store oppoverbakken her, som vi får se om vi klarer å komme oss opp til toppen. Det er ganske bratt, og toppen tror jeg er kanskje litt i det bratteste laget. Men det vi har sett så langt, det er kanskje noe av den råeste stisyklingen som jeg har sett. Så du må ikke komme hit, for her suger det, for å si det sånn. Hva skjer nå, da? Nå vurderes det om en skal ta med sykkelen helt opp på toppen. Det er trist, da. Ja. Var ikke du lyst? Jo, men det er litt bratt. Midt i øverste kant, kanskje. Det sto at du kunne gjøre det handsfree, da. Det sto at det var Ja. flyving uten hender. Det betyr at du kan bære sykkel uten hender, eller? Ja, kanskje ikke det det betyr. Ja. Nei, vi har gått langt, men
Jeg tror kanskje siste bit blir til fots. Vi får se. Vi får vurdere det. Eller, vi kan late som syklene står på toppen, at vi er på vei for å hente dem nå. Det er Droner har satt de på toppen der. Hva er regel nummer 1 i stivvettreglene? Nei, i fjellvettreglene. Nei, aldri snu. Aldri snu. Vi kaller det en suksess. Ser om sykkelen ikke er med i 50 meter til topps. Det må være lov. Ja, det er pent. Det er pent. Ja. Velkommen til Kongsvollen. Det er ingen som hører nå. 683 høydemeter. Han bare gikk rett forbi det. Så gønne på. Wow. Juhu! Oh. Oh. Syk! Oi, oi, oi! Oi! Kom igjen! Nice! Au, sykt bra! Det var ordentlig gøy sykkel. Åh, det var helt himmelsk faktisk. Det var sykt gøy. Jeg tatt masse 10 minutter. Oi, oi, oi. Åja. Åh. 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 Nå stakk jo han da, selvfølgelig. Oi. Åh. Åh. Det her er rimelig teknisk da. Okay. Satan. Rått. Oi. Oi, oi, oi! Åh, det var helt sykt! Den der er helt umulig.
Yo! Det er sånn her tusteklumping. Helt umulig å forutse hva som skjer. Ja! Wow! Nå kommer sola snart. Det er fett ut da. Ja. Det er kult å sykle det der, altså. Det er det. Det ser så bratt ut herfra. Det går fint. Det der er så sykt! Kødder du meg, eller? Det er helt vilt! Vi går tilbake. Den går opp igjen. Ja, den går opp igjen. Vi har hatt en liten session her, men vi har et fjell rett foran oss som har en veldig fin sti. Så vi skal bare sesje den litt i den nydelige solnedgangen her. Nå er det golden hour her. Det er det faktisk. Ja. Ja, nå skal vi egentlig den veien her, men det var så fin den parten her, så vi sykler den feil vei. Hei! Wow! Woohoo! Oh! Yahoo! Ja, nå skal vi prøve å komme oss ned. Sola holder på å si god natt, så det blir nok litt sen i dag. Men det får gå som det går. All right, jeg er klar. Oi. Ja, jeg er med på den. Wow. Oi, oi, oi. Yo. Oi, stein. Oi, oi, oi.
Jeg tar den her. Åh! Oi. Sjekker vi her da? Ja. Går det? Ja. Wow. Oi, det var feil. Oi. All right. Dette blir spennende. Oh, fuck. Ah. Ikke sant, det her går jo ikke. Nei. Åh. Oi, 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 oi. Jeg var kanskje sånn, jeg trynet nesten sånn 15 ganger, cirka. Men jeg trynet ikke, så jeg tror det var kroppen klarer. Du tror ikke at syklen klarer? Ja. Oi, oi, oi. Oi! Hva skjedde? Oi, det var foten din. Nå er det mye nesten-tryn her. Oi! Åh. Åh! Yo! Oi. Oi. Oh.
var klar for det. Takk for turen. Takk det. Vi kom oss ned til slutt. Hvem skulle trodd? Ja, det gikk bra. 12:30? 11:30, ja. Åja, det var ikke. Det var 11:30. Ja. Takk for denne ukas Follow Camp Friday. Neste uke er det tur til Sogndal. Norges desidert, kanskje ikke desidert, men i hvert fall en av de feteste sykkelplassene i hele Norge. Bare glede seg. Det her er det sykeste jeg har sett. Jeg har aldri sett så mange på en gang. Hei og velkommen til Hjortesafari. Ta det litt. Oi. Er det Reidar som er ute og løper? Jeg står der og viser deg bare hele gjengen. Da kunne du jo... Oi, så hopper det. Hvis du hadde hatt mye gevær her, så kunne du... Da kunne du funnet prisen.